Hallo! Så i dag da, så nå er vi på vei til hotellet, hotellet Aurora, Tromsø. I dag skal vi egentlig forberede litt til podcasten i morgen, live-podcasten. Hva har du holdt på med å se nordlyset, eller den går? Ja, i hvert fall holdt på med å se lyset, det ser ut som at det skal bli sol, da, hvert fall. Jeg glemte å skru på lyden. Se her ja, ambulansetjenesten UNN står der. Det en fin arbeidsplass. Øystein, hva er de lengste avstandene dere har der oppe? Nei, den lengste avstanden er vel cirka 7 mil. 7 mil? Ja, pluss minus. På gode eller dårlige veier? Norske veier? Nordnorske veier. Nordnorske veier, ja. Mye tele om vinteren, men sommeren er greit. Ja. Faen, det er mye trivelige folk. Ja. Dette var trivelig. Ja. Nå har vi sittet her inne, eller vi har vært inne på en lagstasjon. Sett på litt grann utstyr. Møtt masse veldig trivelige mennesker. Alle vil ikke være foran kamera, det er helt greit, tenker jeg. Ja, ja, den tangen min foran er likevel da. Ja. Det var kanskje litt dårlig gjort det. Ja, men jeg fikk faktisk nesten litt lyst til å begynne å jobbe her, altså. Ja, men jeg fikk faktisk nesten litt lyst til å begynne å jobbe her, altså. Og ikke minst snakket vi med en del lærlingene der. De har da... Ja, jeg vet ikke hvordan det ble delt opp, ja, men det er noen som er fra distriktene, som er ansatt i distriktene som lærling. De, ja, de går på rullering. De går på rullering. Det er mange tjenester som har begynt med det, vet jeg. Og det er jo vanvittig bra, for da får du både den bytjenesten, og du får landveitjenesten. Så bra. Så veldig gøy å møte de som har jobbet på Tromsø ambulansestasjon. Jeg prøvde å få et tak i et intervju med sjefen der, men han var ikke så gira. Nei, det vet jeg ikke. Han er kanskje mettet da, etter den tre og... Ja, kanskje det var litt nok. Ja, det kan godt hende. Men nå, kan ikke du bare slenge oss i en taxi? Du har bestilt taxi, har du ikke det? Jo, jeg har bestilt. Ja. Du slenger oss i en taxi, og så... Så du får litt kontroll på podcasten her under dine før i kveld. Og så må vi forberede en hel haug. Det er bare 7 timer igjen, og jeg... Ja, det blir moro. Jeg vet ikke hva jeg skal spørre disse gjestene om, ja. Kanskje jeg tenkte noen ting da, men... Ja. Du er litt nervøs. Jeg er veldig nervøs. Det kommer til å gå så bra. Det er ikke noe å være nervøs for. Frode, han er fra Medidine, og er sponsor i kveld på live-podcasten. Sammen med Fagforbundet, faktisk. Livet Oftedal. Du sitter i lobbyen, da kommer vi ned dit. Det er til vloggen vår. Så her sitter det altså. Livet Oftedal. Hei. Hei. Er du psyched, som ungdommen sier? Psyched. Psyched. Fright. Er du klar for kvelden? Ja. Gruer deg litt. Masse. Jeg var nettopp oppe på en blokkstasjon på Tromsø. Veldig trivelig. Bare kikket på antibiotikaen. Ja. Ha det, bloggen. På så mye rare type oppdrag, som redd, som dere kan lukke med redning og medisin og gjøre. Men så drar det seg ut heller. Det er eksempel på det, da.
Ja, altså vi har jo sedert isbjørner bak i maskinen. Så vi har flyttet av gårde, sant? Liv har spondert SAS Lounge. Nei, vi sitter egentlig og oppsummerer dagen i går på Prelaten. Det var veldig bra. Vi er fornøyde, er vi ikke det? Super gjester, super publikum. Og mange gjester. 90, 95 stykker. Mm. Tromsø, altså, det var gøy. Det gøy, men nå er vi slitne. Ja, nå er vi slitne. Vi satt og diskuterte om vi var fyllesjuke eller vi bare slitne. Men etter to øl, så... Og to vin, så... Da klarte jeg ikke å si seksjonsleder lenger. Det var veldig gøy. Takk for laget. Godt jobba. You too. Ha det, bloggen.